Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nå skjer det. Da vi på vei til å kidnappe henne. Dette blir koselig. Hei, Grøva. Jeg kan ta hånden av beina. Du tar beina, og jeg tar henne. Og jeg tar lula. Du tar, nei, du tar bilen. Jeg tar armene og overkroppen, du tar beina. Armene og overkroppen. Ja, ok. Jeg tar beina. Du må løpe ut og du må løpe ut og åpne bakpå. Ja. Da har Daniel fått beskjed om å møte opp et sted med bind for øynene. Nå kommer vi i full fart og skal kidnappe henne. Og har fått et kodeord, det er melkemannen. Ja. Vi håper at det ikke skjer. Da har vi skrudd av lyset i bil, på bilen på utsiden, liksom, så altså, kjører sakte sånn at de ikke hører oss. Hun står liksom akkurat... Ja, hvis de ikke står der, fy faen. Hun står akkurat under brua, så vi skal kidnappe henne. Å, fy faen, jeg glemmer meg. Ok, men planen er... Ja. Dere ser det ikke, men hun står der, i blinde. Ok, gass på. Skal jeg stoppe bak? Nei, stoppe. Ser du det? Det er meg. Hvordan er det? 3, 2, 1. Ha ha ha!
hele dagen! Hun sa hun lukta meg, faen! Personlig filmkveld, er ikke det koselig? Ok, men hva synes du? Vi pynta litt, litt for mye for en filmkveld, men det får det være. Ja, du gjør det! Ready, go!